la de. Sjokolade og konfekt hver kveld i samme dur. Det var ord som ble den salgt så kjekk. Konfekt! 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 Jeg kan de huske deres livet til en frøken stand. Konfekt! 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 Hvis du sjokoladen setter for deg fang en gang. Og den frønne der på aller siste raden. Har jeg gjemt den aller siste sjokoladen. Konfekt! Her får du alle tider lekkreste konfekt. Jeg undrer meg over store mørkens bak. Det utrolig hvilke undre som de gjør. Venninnen sur og lei, så send et fisk på meg. For da du inne på den rette vei. Konfekt! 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 En liten kirkel over deg kanskje hennes spesial. Konfekt! Når hender på halve salen gråter. Det det kjekt å ro i land i lakrisbåter. Konfekt! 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 Her får du alle tiders lekkreste konfekt. Jeg en liten pike kjenner i et bakeri. Hun har blitt mitt selvglad og ideale. Hun har lovet meg at jeg i fremtiden skal bli en sjokoladeprins og så gemal. Dere skal hjelpe meg med å dele ut Ja, det har vi gjort. Nei, nei, ja, jeg vet det. Hjelpe kulturministeren med å dele ut årets ære. Ja, hun kan trenge hjelp. Ja, han trenger. Vær så god, velkommen til Haugesund, Åse Kleveland. Ja, det en stor ære, og skal du få dele ut æresamandaen 1991. Ja. Ikke sant? Jo. Ja. Det en pris, det en pris som henger høyt. Og det en pris... Høyere enn meg, ja. Ja, jeg tror til og med det. Og det en pris som skal gå til personer som har gjort en spesielt enestående innsats innen norsk fjernsyn og film i løpet av en, ikke bare sånn i år, men i løpet av en rekke år. Er det noen her? Ja, det det som spørs, vet du. Ja, det det. Det men det noen som vi kjenner veldig vel. Jeg tror alle, ikke bare alle her, men også alle ute i landet kjenner prisvinneren veldig vel. Kan vi se dem her? Nei, du kan ikke det, skjønner du, fordi hun på jobb i Oslo. Å. Men nå det sånn at Amanda kommer man ikke så lett unna. Sånn at fjernsynet til stede med et skjult kamera i Oslo. Oi, oi, oi. Oi. Og det Dan. Ja, visst det Dan. Han overalt. Jeg her, mine damer og herrer. Ta godt imot Wenche Foss og store gjest her. Wenche Foss. Hvor du nå, da? Der Wenche. Rop litt til, da. Wenche! Wenche! Hei! Nå hører hun oss, vet du. Nå. Hallo, Wenche, hører du oss her i Haugesund? Wenche, det noen som, det noen som roper på deg. Wenche! De roper forferdelig langt på meg, Wenche.
hører du hvem det er? Wenche! Nei, jeg hører ikke hvem det er. Ja, men altså, for det første er det kulturministeren, Åse Kleveland. Og så er det to andre der borte også, tror jeg. Hvem er det, Åse? Det er Gjett to ganger. Det er Arve Oppsal, og det er Leif. Kjenner, Leif Juster, kjenner du ikke igjen de mannlige stemmene? Hun kjenner oss ikke igjen. Ah. Nei, du er blitt så gammel, vet du. Wenche, jeg vet at dette kommer kanskje som et sjokk, men du er nå ikke bare hos oss her i Haugesund under Amanda prisutdelingen, men du er også på direkten til tusener av norske hjem. Nei. Jo. Og vet du hva grunnen til det er? Grunnen til det er at Amanda-komiteen har vedtatt å tildele deg årets æres, Amanda. Nei, men du, det var jo avtalen din. Gratulerer, Wenche. Nå er underholdningssjefen så opptatt av å klemme prisvinneren at jeg får ikke engang en sjanse å si hvorfor. Det burde kanskje være innlysende. Men grunnen til at du får denne æresamandaen, Wenche, det er selvfølgelig for den enestående innsats du har gjort innen norsk film og fjernsyn. Siden du var med på din første reklamefilm, som var for øl, i 1936, og da som selveste Ringnespiken, så har du beveget mennesker over hele landet via filmduken og TV-skjermen til latter og tårer, og ikke minst til å bli fryktelig forelsket i deg. Og egentlig så skulle du også ha en ekstra liten Amanda for at du er en så lojal og ålreit og generøs, flott kollega som støtter opp enten det er yngste debutant i teknisk stab eller det er mer feterte kolleger. Så hjertelig til lykke, Wenche, og tusen takk for den innsatsen du har gjort. Ja, jeg vet jo ikke hva jeg skal si, for nå blir jeg virkelig tørr i munnen. Det blir vi alle skuespillere når vi blir nervøse, for nå, det var verre enn den gang jeg ble bortført, dette her. Husker du den gang? Det mener du forført eller bortført? Ja, bortført, forført. Og det var jo en av de deiligste ting, det er ikke det, men jeg har jo sittet her oppe på et hotellrom, for vi skuespillere, vi kom jo alltid for tidlig. Og jeg skulle jo lese prolog her klokken 7:15, og så skulle jeg få litt mat etterpå, og sitte og se på Amanda. Og nå har jeg altså sittet og ikke kunnet hverken spise eller drikke, for det kan ikke vi før vi skal ha en prolog. Og så har jeg tenkt på alle mine kolleger og fulgt med. Fikk Per prisen? Det vil jeg gjerne vite, for det fikk jeg ikke høre. Er vi på sammen? Kjære Wenche, det er helt sant. Vi ja, han fikk prisen. Ja, ja. Fikk Per prisen? Å, det var deilig, det fortjener. Ja, for... Og med Wenche, så du har hørt, har du ikke hørt hva kulturminister Åse har sagt til deg? Altså, du har jo fortjent denne prisen mer enn noensinne. Det er hedersprisen du har fått. Du har fått Amandas hederspris. Det er så rent for meg, det der. Men Wenche, ja. Wenche, nå skal du høre det at det er filmens år i år. Vi som er i Haugesund, vi vet, jeg er ikke sikker på om dere har snakket så mye om det inn i Oslo. Men det som man derfor har ønsket, det er å markere bredden i norsk film. Og derfor så har man i år bestemt seg for å utdele ikke mindre enn 3 æresamandaer. Å, det var deilig. Og hvis jeg da gir deg og alle andre noen nøkkelord, som for eksempel pølsemakeren, som for eksempel Operasjon Løvsprett og Operasjon Sjøsprøyt, 13 Olsenbande-filmer, Gustenson og Gustenson. Ja, men det var gøy. Det var moro. Det var deilig.
man diskuterer hva er viktigst. Er det det seriøse, eller er det det underholdende? Når det gjelder film, er det veldig flott. Fordi at i filmen så er vi avhengig av både den gode underholdningsfilmen og den såkalte kvalitetsfilmen. Og det er det man har ønsket å markere her. Og derfor, Leif, det er dette året 50 år siden Leif Juster spilte inn sin første spillefilm. Ja, kalt, jeg skjønner det. Så jeg har lyst til å gratulere med jubileet. Og du har et jubelår også, som du er midt oppi. Og så takke begge to på vegne, ikke bare av oss her i salen, men jeg tror på vegne av alle ute i landet som har ledd av alle de flotte figurene dere har laget. Og på en måte ledd litt av oss selv også, fordi vi har kjent igjen en del av de trekkene i det. Så tusen takk skal dere ha. Og hva sier man? Gratulerer med dagen. Gratulerer. Tusen takk. Jeg kan ikke si at dette er meget fortjent. Nå må ikke jeg sove i natt. Men jeg er nødt til å være enig for en gang skyld med Arve. Dette er... Nei, da jeg begynner å grine. Ja, men da... Si takk for oss her fra Haugesund. Nå har Amanda fått sine menn, og vi ønsker alle et riktig godt fjernsyns- og filmår. Tusen takk!